Ok, velkommen til Botanisk hage. Jeg heter Mladen Golubovic, jobber som overgartner her. I dag vi er opptatt med å beskjære vinduer. Det er ganske interessant. Jeg kommer fra den sure Europa og kjenner disse type arbeid. Målet her er egentlig å beskjære den type av dører på den måte å ha en fine og flotte dører i midt av august. Alle de fem dører er faktisk hybrider mellom europeisk og amerikansk eller siberiansk dører. Og vi skal beskjære for eksempel en type her som ikke er beskjært i flere år. Den stamme og den hodet, armene. Jeg vil fordele armene og gjøre sånn. Til slutt kan være sånn. Det er en Moser 2 cordon type beskjæring. Og det er viktig. Det inneholder bare 2 knopper i hvert 20 cm. Og det er veldig viktig her, hvor er på det sted, å ta alle skudder som kom hit fra vertikale. Sånn. Og kanskje å lage det en nok knopper hvis frost eventuelt kom og fornyer den planten på nytt. Da vi skal rekonstruere den spalier i dag. Og det gjøres etter beskjæring, slik at det er lettere. Og håper at det er når vi skal ha en fin dør.